Når det gjelder de sosiale kodene i et land, er det vanskelig å bli kjent med dem og forstå dem hvis en ikke aktivt tar del i samfunnsliv og hverdagsliv på en daglig og permanent basis. Jeg traff et par anledninger på nordmenn i Tanzania som hadde vært i landet i mange år, og som jeg vil påstå visste lite eller ingenting om tanzanianske forhold. De levde i sin egen lille ghetto og produserte en masse vrangforestillinger om hvordan Tanzania og tanzanianere var. Og jeg kjenner noen eksempler fra Norge, eksempler som tilkjennegir at noen fjernkulturelle innvandrere som har vært i Norge en god stund, effektivt bidrar til at nykommerne får et fullstendig feilaktig bilde av hva det norske samfunnet står for, og på hvordan etniske nordmenn er. Slike mytedannelser og vedlikehold av slike mytedannelser er svært ufordelaktige med hensyn på integrering. Manglende kunnskaper om humor, ironi og sosiale koder kan ofte være en årsak til at uttalelser misforstås og gis eksempelvis et rasistisk innhold i tilfeller der en slik tolkning intet har med virkeligheten å gjøre.